Kan jeg fortælle dig en hemmelighed? Jeg altid syntes, at landet deres er vakkert og forstyrrende. Da kom jeg som barn, fortalte de meg historier om skapninger og monster i skogen. Mine egne barn er fortsatt i Tyskland. Jeg savner familien min så veldig. Så nå er jeg her igjen. På jakt etter de monstrene i skogen. For tre dager siden prøvde en liten britisk kommandotropp å utføre et raid ved hjelp av en tekniker her. Angrepet lyktes ikke. De ble drept og vi fanget dem. Vi vet at noen der ute. Bare fortell meg hvem det er. Det finnes utallige historier om skumle skapninger i de norske skoger, løytnant. Men da du burde bekymre deg for, det finnes ikke der ute. Du har ikke vært der så lenge, har du? Vet du hva ditt anlegg gjør? Hva det produserer? Jeg trenger ikke bry meg om slike detaljer. Jeg trenger å vite om det er flere soldater der ute. Du vet ikke, eller du vil ikke vite. Jeg anbefaler deg å snakke med meg. Om ikke, blir du sendt til Tyskland. Og der kan utspørringen være mye mer ubehagelig. Vannet i dette anlegget er mye mer enn essensielt for krigsinnsatsen, løytnant. Folket ditt skaper et monster her, i denne bygningen, fatter du? Da noen er nødt til å stoppe deg. Du får det for seg. Fiender forut.
ist nur ein kleiner Junge, aber er zieht an meinem Hemd. Führt mich auf das Feld in der Nähe und in eine Scheune. Dann stampft er auf den Boden, der mit Stroh bedeckt ist, und darunter öffnet sich eine Falltür. Und da sind zwei weitere Kinder mit ihrer Mutter. Ich weiß nicht, wie lange sie unter diesem Boden gelebt haben. Sein Mittagessen zu fressen und ihn selbst. Er hat das nie verkraftet. Thank you.
das eine Leiche? Vielleicht habe ich geträumt. Sie sind hier! Frag mich also diese Dame. Wie sehr liebst du mich? Ich antworte: Blick hinauf in die Sterne. Större än jag trodde. Was ist Tag? Eben. Lass dir mal was Neues einfallen. Oh, shit!
Dreht euch um! Feil etasje. Solveig? Mamma? Hva gjør du her? Fulgt etter deg. Prøver å redde livet ditt. Ja, det finnes viktigere ting. Det synes ikke jeg. Bli med hjem. Solveig! Vi kan ikke dra hjem. Tyskerne bygger noe forferdelig. Vi må finne ut hva det er. Jeg og du med nødt å stoppe det. Kom igjen. Følg meg. Hva har skjedd? Skadet i deg? Nei. Weber våger ikke. Jeg for verdifull for han. Hei,
kommer flere soldater. Vi må unngå dem. De burde bare dra. Hvor skal vi? Jeg må finne noe viktig. Følg meg. Skynd deg! Tyskerne, de kommer! Vent! Jeg leter fortsatt! Sabotera hele anlegget. Hvorfor det? Dette ikke vårt ansvar. Vi må komme oss ut. Du skjønner det fortsatt ikke. Jeg må stoppe dem fra å produsere mer tungtvann. Jeg tar meg av kontrollene her. Du må gå ut og stoppe sentralen. Hva snakker du om? De store metallboksene utenfor. Ikke kast bort hver tid. Gå! Vi møtes på brua.
Lastebilene. Nå med sjansen. Bort! Før de kommer seg over bro. Jeg følger etter dem. Dette vår vei ut. Senk våpnene!
Og kommandoen! Og kommandoen! Følg meg! Det er ikke kommando. Det er datteren min. Men jeg tar det!